Ja. Så det siste jeg tenkte å si, dette med rus, synes jeg har blitt vanskeligere. På den måten at politiet mener at de har en rolle i rusbehandling, særlig hos hasjbarna i vårt distrikt for tiden. Hvis lærerne melder at de tror at de har et hasjbarn, eller et barn har brukt hasj, så sier politiet ja, gjerne. Vi tar gjerne en urinkontroll og lager prosedyr på det. Det er jeg usikker på om jeg er lurt. Det jeg har lært meg om behandling av barn, det er integrering og ikke kriminalisering. Politiet har drevet en del med at de reiser hjem og undersøker disse barnas hybel. Det vet ikke jeg hvor lurt det er. Politiets urinprøvekontroller er ikke noe mer proff enn mine urinprøvekontroller. Snarere tvert imot, vil jeg tro. Vi sender det til det samme laboratoriet hvis vi tar urinprøvekontroller, som jeg nesten aldri gjør. Det er en metode som jeg har ikke all verdens tro på. Jeg har masse tro på integrering, passe på å få til et fornuftig skoleløp, fjerne angstproblemene på skolen, få noen mestringsoppgaver til elevene. Det tror jeg er det vi skal gjøre i denne skolehelsetjenesten.